Den båten her har egentlig mange kundegrupper, fordi den så romslig at du kan bruke den som en feriebåt. Samtidig så har den, den så frekk og fin i linjene, at jeg tror mange som bare vil ha den som en dagstur- og weekendbåt, også blir tiltrukket. Så vi kommer nok mest til å selge til barnefamilier, men jeg tror også det et større publikum. Hyttebåter og også en del ungdommer som har vist interesse. Jo, den veldig stor i forhold til det å være en 28-foter. Den har, har det man trenger for en hyggelig ferietur. Selvfølgelig ikke en stor familie, men en mindre familie kan leve bra ombord her. Det utrolig bra med stueplass her. Det gode flater å gå på. Det gode flater for barn å bevege seg på. Det har sjeldent store dollbord til å være en 28 daycruiser-type. Som regel så fyller de jo ut på sidene her med vindruta helt ut, og så må man da krype gjennom en vindskjerm foran her. Her har du dollbord som har en god gåflate og et solid håndrekke til å gripes fatt i. Så det skiller en merkbart ut fra mange andre 28-foter båter av denne typen. Den, sånn ideelt sett så kunne jeg tenkt meg litt større maskin. Her står det en D4-300, og det har litt med at jeg liker å kjøre båt aktivt. Men for all del, dette mer enn nok maskin til en familie. Når du gjør et par 33 knop på maksfart, så holder det kjempebra for en familie.